Han driver Fritz og jeg, vi driver oss og selger om det. Så, nå driver Fritz og jeg og gjør klart splashcamp, for det var jo sånn at det, påmeldingsfristen, den var jo 1. juni. Så er det jo sånn at det, disse her sekretariatet på Fryline, de har vært så snille og utsatt den at 15. juni. Det er siste frist, altså. Det er siste frist, ikke sant det, Fritz? Er det noen flere lakener her, Fritz? Hallo, må du holde den tellingen? Herregud, slutt da. Slutt, det er ikke din. Så det er siste frist. 15. Må vi høre. Kom, Fritz! Men altså, hva er du melder på? Har du sett det jeg gjør på TV-en? Du! Du peker du da! Du! Så, sorry!